Det skulle vi klare. Ja, vi har da vært en sånn knock, knock, knock in on. On, ja. Eller en stål, kanskje. Man, I took this batch up for me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. And I feel like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on. Både fint hopp og nedslag. Ja. Bra åpning. Siri. Tar det første av. Du tar eneren, du. Just like before. Just like me. Good to be close to you. Det er bare... Skjønner. Og det liker han godt. Ja, ja, ja. Det er gnistrende flott og flott sunget, men poeng blir ikke av det, så vi maser videre. Kan jeg velge, da? Ja, det kan du. Ta fem, da. Du tar fem. Ja. Hvorfor skulle du velge nå, Gustav? Nei, men... Nei, det var hyggelig, det, så, fordi det gikk så fort bort fra Knut Erik og Katrine i sted. Katrine. Skal jeg velge nå? Din tur. Da tar jeg fire. Du tar fire, du. Det er trygt og godt, for nå er det ikke flere røde ord igjen. Hva for et ord var det vi fikk? Nå fikk vi ass. Ass. Ass, ja. Vi kan synge en ganske ny... Den der... Det var ganske pen, og så er det ganske lang. Shania Twain. Ja. Ja, hva den heter? Nei, den begynner i hvert fall. Look at us. Så der har vi ordet, liksom. Still the one, heter den. Still the one. Still the one, ja. Det kunne jo være hyggelig å høre. Er det neste? Ok. Jeg kan første verset, jeg har hørt på. Nå må vi begynne, da. Det er høyt nok, men... Ja, vær så god. Look at us, baby. Look how far come, my baby. And didn't listen.
Look at what might be missing. They said out there they'll never make it. So just look at us holding on. We're still together. Noen ganger Knut Erik er vettet større enn forstanden. Ja, det var noe sånt i hvert fall. Poeng! Jeg er glad jeg ikke forstod hva det betydde. Jeg gjorde jeg ikke selv heller. Men det var flott! Det var altså da Shania Twain, Still the One. Bonusspørsmål, kjempeenkelt. Hvor kommer hun fra? Kanada. Kanada? Kanada? Kanada. Ja, ja, ja. Kanada! Veldig bra. Herlig. Det betyr at Siri, Dag, får lov til å begynne når vi nå har en ny seksårs oppgave. To. To er et godt tips her. To. To. Skal. Skal. Skal vi... Skal du vi? Skal vi ikke høre noe å synge på trøndersk? Skal du synge trøndersk, ja? Da kan jeg en, altså, hvis jeg lå å synge... Hvis jeg låser ska i stedet for ska, skal. Du kan jo ikke fornekte ditt opphav. Skal du være med meg hjem? Nei, vil du? Vil du være? Vil du? Oi. Vil du være? Ja, det kan jeg ta, ja. Ja. Hvem var den til? Skal du være med? Nei. Ennå jo. Vil du? Vil du være med? Ja. Ennå skal da. Ja. Rett på refrenget da. Rett på. Eller? Rett på verset. Rett på verset. Rett på verset. Rett på verset. Direkt. Ok. Jeg bare ligger seg. Festen er snart over. Det blir stille, mørkt og trist. Musikken ebber ut, og alle går hjem til sitt. Men man skal på et nachspiel, og de trenger pianist. Men jeg er vilt forelsket i en dame jeg skal spørre. Vil du være med meg hjem i natt? Skal vi sove i samme seng i natt? Jeg kan gi deg alt du trenger i natt hvis du tør. Det var en smigrende invitasjon, men tenk deg godt om, Siri. Det er bare å si hjemme. Men altså, Dag, det er noe du har skrevet til kids og greier. Ja, faktisk. Og lagde sikkert masse bråk, tenker jeg, som du pleier. Ja. Eller pleier det. Var det ikke masse bråk da den kom ut da? Jeg vet ikke, ja. Oppfordre ungdom til å sove i samme seng og sånn. Det var jo... Litt koselig også, da. Jo, jo, jo. Liksom, jeg sier jo bare sov. Ja. Hva du tenkte på da? Nei! Hæ? Nei, jeg skjønner. Vi går videre, vi! Ja. Plata er det vi da? Plata er fem! Fem! Hva er det? I samme seng. I natt. Oh. I. Vente på sola som skyer så klart. Ja! Leite etter sola som skinner så klar og stor. Når det blir sommer, i venta på det nå. Leite
skal I få se det, I vente på den nå. Takk. Ja. Og en hilsen til også Karin Gjellen, det det? Ja. Og Lars Jones. Og Lars Jones. Jeg må be om unnskyldning, det var litt fake etter det her, altså. Du spilte litt klønte? Ja, jeg gjorde det. Ja, men det vi da så vant til. Ja, det vi ikke gjorde. Kjære vakker, men det en fin sang. Og ja. I det Molde, så jeg det. Ja. Ja. Og I på engelsk. I. Ja. Vær så god, gå videre. Oi. Tre. Ja. Tre vi. Oi, oi, oi. Skal vi sove i samme ja. Seng? Skal vi sove? Ja. Jeg vet hvem som kan si. Ja, det må da være den. Hvis vi fortsetter på trøndersk. Ja, det må jeg nesten. Ja, ja. Når mørket har vi, har arven vi. Ah. Ja. Og den, lys og varme. Åh, det var Sandersen. Ja. Yes. Forrige års 100 store klassikere, selvfølgelig, Åge. Kan vi få bli med snart, vi også? Nei, dere, skjønner du hva som skjer nå? De legger jo opp til at dere skal ta poenget. Det sånn det her nå, ikke sant? Ja, de får en kopp kaffe så lenge, vet du. Gisle Bøgge? Ja, en av deg er jo da ikke rød. Og for eksempel fire, da. Fire ikke rød, det derimot, den rød. Den rød. Og da kan det jo være, da, at skal vi vandre i samme seng? Skal dere, nå kan dere enten ta en sjans og synge den hvis dere klarer det, eller så må dere åpne en luke. Altså for å synge den så, og klare det, så må vi på en måte vete hvor frem det er. Vi må på en måte kunne, vi må på en måte kunne låta da. Ok, ja. Da tror vi... Nei, nei, og da... Må vi gamle på... Det din tur til å være i tal. Da... Heldigvis satser vi på seks. Seks! Rød. Nei! Sa man, dette må jo være Eidsvåg, altså. Sa man. Nå må vi bare kunne det, for hvis vi ikke åpner mer nå, så er det jo... Kan du ikke få bruke litt tid? Ja, men det er litt... Så skal vi vandre, vi skal til sove vårt syvende natt. Ja, vel? Vær så god. Vi skal til sove vårt syvende natt, og er vår jordstilde. Då skall vi vandra i samman ute under det löftunge tre. Under det löftunge tre. Upp i poängen då. Sånn kan det gå her i livet. Noen må gjøre grovarbeidet, mens andre høster fruktene. Ja, her kommer et fint spørsmål. Bonusspørsmål. Først så heter jeg Nils, og så hva heter den? Det er så bra.
Neida! Det var godt prøvd. Denne vakre visa av Geir Tveit er spilt inn av en lang rekke norske artister. Nylig med en vokalist og Trondheims solistene. Hvem var vokalisten? Herborg. Heborg. Kråkevik. Kunne ikke vært enklere. Stillingen er 0-4! Da er det frem med papir og blyant igjen, og ut med de store ørene og lytteregenskapene for nå å spille bandet. 5 melodier. Hvor mange klarer vi å kjenne igjen? Vær så god! Det skal være vanskelig, for vi skal gjerne skille dere litt på dette her, og det skal være mulig å score mange poeng. Knut Erik, synes du ikke de spilte noe fint? Nei, de spilte jo feil hele tiden, altså. Vi må vippe opp skiltene våre og se hva som står der. Og den som klarer å lese det er god. Jo da, det står fint, men det står gærlig hva som står på den første dag. Skal vi se da? Close to you, står det. Men den har dere allerede sunget. Simply, ja, men det ligner det Simply Red sin. Simply Red. Ja, Let's Stay Together heter den. Ja, det er nesten det samme. Og det visste ikke dere. Ja. Nei, dere var blanke. Og det var dere på andre, og så da får Siri fortelle at det var... Andre, det var Living Daylight. Aha! Aha, det var det faktisk. Aha, ja. Og den hadde heller ikke dere, men så er det da at Katrine kommer på banen med... Dansen i vise... Gråte min gjest. Gråte min gjest, for det er feil. Det er nemlig... Cecilia Lind. Ja. Oi, oi. Men så da, Knut Erik. Kom igjen. Det var førre der jeg spilte litt gærlig på. Say a little prayer. Det gjør du, og det gjorde du. Jamme er lurtig. Det var i grevens tid. Og så har dere på den siste alle sammen dag... Det er Rosa Panther, eller Team from Pink Panther. Pink Panther. Det betyr at Dag og Siri greide 4. Dere greide 2. Dere er oppe i 6 ledig, men ikke så overlegent, for her har det jevnet ut seg! Fem ord. Tore, Katrine. Ok. 3. 3. Så leit. Ja, du synes vel det. Jeg har det. 2. 2! Oi! Det var 2. Er det sånn at hvis du sier deg et ord, så kommer det opp der, liksom? Det er helt riktig. Nå har du skjønt det. To see me again, to see him, to see him. To know, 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 know him is to love, love, love him. You know that song, to know, know? No, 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 that song. To know, know, know him is to love. To know, know. Hva begynner du å dytte unna? Ja, for jeg må litt ned i bassen. Det er en deep song. Kjempefint. To know, know, know him is to love, love, love him. Just to see him smile. Makes my life worthwhile. To know, know, know him is to love, love, love him. And I do. Jeg forstår.
day when I walk alongside of him. And yes, just to know him is to love, love, love him, and I do. Det kalles kvinnelig intuisjon. Det var imponerende. Da skal dere få sjansen til å rykke litt ytterligere fra og synge litt mer, kanskje, ikke minst det. Ja. Da er det om å gjøre å velge et ordentlig ord, da. Trond! To. To! Norske. Norske. Vet du hva? Norske. Det må jo være nasjonalsang, eller noe? Nei, nasjonalsangen er det sikkert norske, men... Det er det vel ikke? Ja, vi elsker dette landet. Som det stiger frem, fyret er det nordland. Det er ikke norsk helt enig. Norske mann i huset. Nå no, er jeg norsk. Norske mann. Et øyeblikk. Ja, publikum. Oi, ja. Vi går rett på... Det blir andre verset, da. Rett på andre vers. Ja. Eller ja. Tredje verset. Norske mann i hus og hytte, takk til store Gud. Landet ville han beskytte. Landet ville han beskytte. Skjønte mørk så ut. Alt hva fedrene har kjempet, mødrene har grett. Har vår Herre stille Altså, vi har hatt med noen svenske artister her som sier at det er en skalaøvelse, men vi lar oss ikke fornærme. Nei, vi går derimot videre. Du var jo flink til å velge i statron. Tør du fortsette? Jeg tror det er best, for vi har tatt en røv her, liksom. Ja, ok. Litt i tvil nå, men en. Nei, ikke til å tro. Da var det dere, da. Ja. Fire! Nå kan vi jo bare... Ja, men da er det bare to røde igjen. Kan jeg ta meg da? Det er jo en liten praktisk spøk her. Alle er røde i dag. Nei. Hvilket ord er det vi vil finne, liksom? Ja, det er bare... Nå skal dere få synge litt. Ja. Kom igjen. Da er vi tre, da. Ja. Tre! Band. Alle norske band i hus og hytte. Norske band i hus og hytte. Band har du noe? Pelle bare har ikke følge band. Er det Pelle bare har ikke følge band? Ja, det er fint. Her kommer Pelle bare finnes børjeband. Så spiller de børjemusikk. Vi spiller i Pelles kjeller. For der er det fin akustikk. Som strikk, og vi er bøye parafinsk, og vi er vant som spiller ny.
Nei, vi drøy. Jo da, man må da. Veldig bra. Det går jo på TV nå. Det var bølgemusikk, det er gitt. Skal vi se på den siste også, da? Ja. Ja, vi gjør det. Fem. Det er han. Ja, da, gi oss litt tid, da. Det er en trøndersang. Alle norske baller. Oh, ja, vi er nødt til å finne ut hva det er for. Alle norske band i dag. Nei, slutt. Alle norske band i dag. Nei. Det hjelper ingenting å stå, heller. Nei. Kom litt nærmere. Gjorde det ikke det? Ja, altså, de andre vet det. Ja, jeg har ikke peiling. Ja, skal vi la dem få et poeng, heller? Så... Ja, de trenger det. Ja, vi gjør det. De har sunget så lite også, synes jeg. Ja, det er det. Og det er langt igjen. Ja, det hender det blir litt skjevt. Men dere kommer sterkere etter hvert, jeg er helt sikker på det. La oss høre fasiten, mine venner. Jeg tror det er den. Få høre. Langt igjen til Robert Hall. Prøv den i vefter. Okay. Er vi klar? Ja. Det er langt igjen til Royal Albert Hall. Ifra Oslo og til Royal Albert Hall. Ifra Kirkenes, fra Hammerfest, fra Vinstra og fra Kål. Det er langt igjen til Royal Albert Hall. Alle norske band i dag, de skal jo ut. Samme pokken hvor det er, men dem skal ut. Ut og konkurrere med Rolling Stones og Slayton. Det er i tvil om at det er en beinhard vei. For det er langt igjen til Royal Albert Hall. Seier. Gi bort presang. Men den var flott. Flott. Og så er den, du sa Åge, og alle tror det, og det er den jo selvfølgelig, teksten glimrende, men melodien er opprinnelig fra Elton John, faktisk. Det er ikke så mange som vet. Spørsmål! Åge hadde akkurat på dette tidspunkt sluttet i en gruppe som het... Prudence. Ja, Prudence, alle vet det. Men hvor kom det navnet fra? Hvor? Prudence. Oh. Si det høyt da, Siri. Dear Prudence. Som er... Som en... Stones låt? Nei, det er en låt som en film... Og nå var det en i redaksjonen min som døde. Det er en som har levd opp med Beatles hele sitt liv. Ja, Dear Prudence. Og det er Dear Prudence, men dere får poenget likevel. Stillingen har snudd 6-7! Vi skal assosiere. Vi skal ha vår bildeoppgave. Fire bilder kommer opp. Dag, Siri, sett ord på bildene. Gi meg en sang med minst to av bildene i. Og få poeng. Klarer dere tre bilder, får dere ekstra poeng. Klarer dere fire bilder! Så får dere jackpot, som er 3 millioner kroner, og en reise til Tahiti. Oi, oi, oi. Ellers er det 3 poeng, jeg husker ikke riktig. Det var noe sånt. Oi. Hva tenker du på, Dag? Gikk en tur på stien og sløtte skogens ro. Ja, det er 3 ting, men å, lyne. Gjøk som god koko. Koko! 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 Ja. Andre verset. Så kom lyn og torg. Ja. Ja da, men det holder et stykke der. Ja, vi prøver den. Ja, den blir vanskelig. Ja. Så kan du nå? Ja,
Jeg gikk en tur på stien og søkte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en gjøk som sa ko-ko. Takk! Et øyeblikk. Er det noen som har hørt det? Lien. Ja, ja, det var vel en sti under det treet der et sted, eller noe sånt. Skal vi tro det? Så var gjøken litt redd, for det var litt... Og så er det en rar gjøk, men er det noe sånn? Dere får et poeng. Vi gikk. Nei! Det må du ikke, så er det. Jeg er brutal der. Ja, men takk skal du ha. Vær så god, et poeng. Et poeng. Skraper det sammen, liksom, en par ko og noe. En tenkt sti og litt sånn. Erik, er du klar? Du var allsangleder, var du flink til. Ja, jeg har sønget Rosenborg-sangen til og med. Oi, det sa Jagland nå, da holdt han på å miste hele jobben sin. Ja, det var sånn, når gitarstrenga røk, du spilte i Trøndelag, liksom. Altså, hvis en gitar knakk, så du måtte dra til Trondheim og hente en ny igjen, så bare startet Dro Rosenborg-sangen. Og så sang alle som var der da, den til du kom opp med gitar. Det er helt sant. Hvordan knekker en gitar? Nei, hvis du datt over den eller noe. Jeg har aldri spilt gitar, jeg. Her kommer Katrine og Knut Eriks fire. Catch. Ja. Jeg vet om en som har en deltall, men den kan ikke det så veldig godt, altså. Hvis du... Kan du... Jeg vet ikke om han hette, eller, men han hette, altså... Han slutter, hvert vers slutter liksom med... I don't care how you get there, just get there. Ja, men hva for min der da? Speedy, sailboat. Sailboat? Reach. Ja, reach. Ja. Hva heter han da? Get here if you can. Well, do it. Ja, men han er på to. Vi er flinke til å tolke bilder her, altså. Ja, da. Ja. Skal bandet ta pause, da? For den kan jeg godt. Har dere mer epo? Det er veldig pent. Det er veldig pent, ja. Ja. You can reach me by railway, you can reach me by trailway, you can reach me on an airplane, you can reach me with your mind. You can reach me on a caravan, cross the desert like an Arab man. I don't care how you get here, get here if you can. You can reach me by sailboat, climb a tree and swing rope to rope, take a sledge and slide down slow into these arms of mine. You can jump on a speedy coat, cross the border like an animal. I don't care how you get here, just get here if you can. There are hills and mountains between us, always something to get over. If I had my way, surely you would be closer. You can windsurf into my life, take me up on a carpet ride. You can make it in a big balloon, but you better make it soon. You can make it on a carpet ride.
American Arab man. I don't care how you get here, just get here if you can. I don't care how you get here, just get here. Nydelig var det. Og ikke så veldig kjent for meg. Kan dere fortelle hva det var? Get Here. If You Can. If You Can. Altså, det Brenda Russell. Brenda Russell, ja. Brenda Russell. Det var veldig fint, og jeg hørte da selvfølgelig at det var en sailboat. Litt kort mast, men ja. Det er en sailboat. Ja. Og så var det Reach. Reach, ja. Ja, ja. Var det mer jeg hørte? Jeg tror ikke jeg hørte noe mer. Det var Hills and Mountains. Dere får et nydelig poeng for den fine sangen. Ja. Og stillingen, 7-8! Ja, da er det fire ord. Det er bare ett rødt. Og det er dere som skal få lov til å... Siden dere ligger under. Ok, flott. Hva gjør vi nå? Nei, men de har jo vært litt uheldige, men skal vi... Time out. Time out. To. Vi tar to. Not. Not. Michael Learns to Rock, ja. I'm not. Ja. Det vet, tar vi refrenget, da. Ja, men... Ok, prøv da. Tre, fire. I'm not an actor, I'm not a star. And I don't even have my own car. But I'm hoping so much you'll stay. And that you love me anyway. Skal vi gi oss musikken? Gi oss mens dansken er. Come on, everybody. Ja. Come on, everybody. Det var dansk rock. Ja, come on, everybody. Mm. Vi fortsetter, vi. Ja. Skal vi la Katrine? Nå prøver vi med tre igjen. Tre. Not si. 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 Abba. Ja. What, see the Waterloo. Nei. Nei. See that girl. See that girl. Dancing Queen. Dancing Queen. Ja. Nå begynner vi med. En vakker, men jeg tok på det å danse, Knut Erik. Oh. Flott. Videre. Ja. En eller fire? 50% sjanse. Knut Erik. En.
Ja. Ja, da tar vi fire her, ja. Vi tar fire, ja. Mm. Og da har vi da... Det var ikke veldig god engelsk, da, for de av dere som følger med og har engelsk språkundervisning. You'll not see nothing but a mighty... Åh! Oh! Ja! Ah! Ja, det sender meg. You ain't seen... Ja, kan du? Everybody's building ships and boats. Some are building monuments, others jotting down notes. Let me do what I wanna do, like my sugar sweet. But when the Eskimo gets here, everybody's gonna jump for joy. Come on without, come on. Ja, flott. Her har vi fått fire nye ord. Ja. Et er rødt. Vi får bare velge det røde, da. Dere får gjøre det så de får poeng, ja. Ja. Nei, nei, nei. Katrine. Katrine, du er det. Ja, hva skal vi velge? En. En. Jeg sitter. Sitter. Sitter her og venter på et land. Ja, ja, for eksempel. Hvor da? Venter på meg. Sitter her på trappa. Ja, det kan vi da. Kan du da? Vasker du da biloppsmakers da, vet du da? Ok, jeg kan høre sanger. Ja. Ok. 1, 2, 3, 4. Sitter her på trappa, venter på Amanda! Nei! Sitter her på trappa, venter på Amanda! Ja. Oi! Glimrende. Glimrende. Dette var da Vazelina Bilopphøggers store gjennombrudd. Fra Toten. Spørsmålet er, en av de absolutt kanskje mest kreative i Vazelina Bilopphøggers er Eldar Vågan. Og han har gitt et spesielt bidrag til blant annet Øystein Sundes visebøker. På hvilken måte da? Som tegner. At det var? Som tegner, tror jeg. Ja, det er helt riktig. Og stillingen er 9-9! Siste oppgave er som alltid å kjenne igjen den melodien bandet begynner å spille, reise seg og synge riktig låt på riktig tidspunkt. Her kommer den første låten. Never try.
fikk et poeng. Kom an, nå. Ja, det var det kjente bandet Beatles, det da, sannsynligvis. Nei! We want Rolling Stones, Beatles go home. Ja, ikke sant? Du var der, du. Ja. Du, ja, topp. Du var Rolling Stones. Det er greit. Det var Rolling Stones, Angie. Glimrende framført. Melodi 2. I tried before to tell him all the trailings I have for him in my heart. Every time that I come near him, I just lose my nerve and get up from the start. 'Cause every little thing he does is magic. Umbrella, but it's me who always ends up getting wet. Trykk her. Every little thing. Jeg la merke til at du sa he does, men det er altså egentlig she. Men det var kjempesmart, for det er jo en Police-låt som du har gjort feminin. Ja. Kjempebra. Neste melodi er denne. Gi meg handa di ven når det avgjørelsens øyeblikk. Hvem klarer siste melodi? Night and morning, we first said, telling.
Jeg kan da fortelle deg. This is it. And this is it. Så vidunderlig demokratisk uavgjort som bare sosialdemokratisk i Norge kan gjøre det. 11-11. Blomster til alle. Ha det bra.